skal jeg. Hæ? Nei. Drikker øl, sånn med juice. Gir meg ketchup. Frokost, jeg drikker det frokost. Hva med Tupperware, da? Sånn du filmer jo. Jeg vet det. Kan man ikke få et glass juice? Se på rundgang, alle skal få holde litt. Jeg tror også et Se på glass rundgang. juice, merker jeg. Det er jo ikke noe til bruksmål. Alle tar et glass juice. Det går på rundgang. Så ser vi det opplegget her. Kjølt, den må varme. Har du tallerken? Ja, få ketchup, eller? Tallerken, jeg må plage deg hjem, sender vi dressing. Dørsebån! Karl-Ern? Ketchup? Du skal passe... Hva? Du må pass around, Dørsebån. Da alle skal holde. Jens, du må filme litt også. Og Jens, du er svett, ass! Jeg er veldig svett. Jeg er ikke så søtt. Jeg bare glinser. Karlsen er litt digg, da. Er Karlsen den diggeste her, eller hva sier du, Karl-Ern? Nei, jeg er faktisk chill på nå. Akkurat i dag. Oi, tok med ett glass vann. Gjerne. Det er du som skal ha. Ja, du drikker øl. Takk, Ervan. Ervan skal jeg sove sammen i dag. Jeg gleder meg. Jeg trodde ikke man drakk vann her, ja. Gleder deg, Ervan? Jens, får du drikke med vann her? Vannet kan drikkes, men det smaker litt utskill. Da drikker jeg det. Skål.